Jeg har alltid vært normalt skapt på alle måter. Jeg var jo blant annet best i skolen når det hadde idrett. Men jeg følte ganske tidlig en dragning mot det å være funksjonshemmet. Onkel Svein, er du lam eller er du ikke lam? Even, jeg er både Svein, den friske onkelen din, løpeonkelen din, sørlandsmester i stille lengdeonkelen din, og Truls Ove, den funksjonshemmede onkelen din, lam fra halsen og ned. Hvem er Truls Ove da? Altså, hvem faen er det? Truls Ove, er den multihandicappede onkelen din? Påkjørt av leddbuss, 12 år gammel på vei til skolen? Noen forbannede stilker han om ben? Bitter. Jeg var bort igjen. Problemet er at jeg har søkt og søkt, men jeg får ikke tillatelse til å parkere på funksjonshemmedeplass. Det er en skam. Ja. Kan det være at det har bitte lite grann å gjøre med at du ikke egentlig er funksjonshemmet? Ikke egentlig. Nå får du Truls Ove til å komme i et veldig dårlig lys. Og nå får du meg til å virke veldig egoistisk. Ta så hjelp meg inn i bilen. Men jeg kommer ikke til å stille over premieren din hvis du holder på sånn og setter meg i et sånn dårlig egoistisk lys. Men jeg kommer ikke til å sitte der på Skavland sammen med deg. Nå ser det ut som det er som kløner, men det er du som kløner. Ja, jeg har ikke gjort det til. Nå er jeg fullstendig hjelpeløs, Even. Ja. I begynnelsen jeg møtte Svein, så visste jeg jo ikke at den hadde en annen side. Husker du første gang du traff Truls Ove? Ja, det husker jeg. Du trodde... Du kom hjem fra jobben når vi var nye, for du trodde det var Svein som hadde falt ned bare på ryggen eller noe. Ja, og jeg ropte Svein, Svein, hva har skjedd? Du var helt i fisk. Ja. Men da skjønte du etter hvert at det var Truls Ove. Ja, det skjønte jeg. Som var den biten her, du forstod for meg. Nei, skjønner han ut. Og hvordan er liksom relasjonen her? Sånn, du er liksom glad i den ene og elsker den andre, eller elsker du begge to? Er du glad i begge to? Så hvordan fungerer det? Jeg elsker begge to like høyt, men de har jo veldig forskjellige kvaliteter. Jo, jeg skjønner, men det er sånn, du elsker for eksempel turer i skog og mark. Hvordan forholder Svein eller Truls Ove seg til det? Truls Ove er veldig glad i å gå i skogen, men Svein liker det ikke. Jeg skal vente kaffe. Jeg er veldig glad i å gå tur i skogen. Derfor jeg lader batteriene. Nå er det tom for batterier, Elin. Nå må du dytte. Det er ikke batterier igjen. Kan ikke du være Svein en liten stund, vi sitter helt fast? Jeg føler ikke for å være Svein i dag. Beklager. Kan du ikke prøve? Det er ikke Svein-dag i dag.